Hei, og velkommen til en ny episode av Aksjepodden. Karsten Andenes her, og Kristoffer Kallesen fra Fondsfinans på andre siden av bordet. Velkommen hit, Kristoffer. Ja, tusen takk. Du jobber som sagt for Fondsfinans. Du delforvalter for deres Nordenfond, og så det hovedforvalter for Fondsfinans utbytte. Men du ikke utbyttejunkie av den grunn? Nei, jeg nok ikke det. Jeg synes jo det hyggelig da. Det alltid hyggelig å få penger på konto, men det ikke det jeg først og fremst fokuserer på. Da. Nei, veldig, men det et fint navn kanskje? Ja, det veldig catchy navn, så jeg tror nok vi skal være såpass ærlige på det i Fondsfinans, at det har bidratt til en god del av den kapitalen som vi har klart å hente. Tillegg til at vi selvfølgelig har vært heldige med avkastningen. Men det et navn som tiltrekker folk, ja. Ja, never change a winning team. Det noe med det. Du startet karrieren din med å jobbe for meg i Protektor-tida. Ja. Det var en måte å skyte inn at jeg har vært Protektor-aksjonær en stund, og det fortsatt. Der går det jo rimelig mye i Buffett og Munger-tankegang på investeringsteamet der. Det gjør det, det gjør det. Så det var en veldig bra utdannelse. Ja. Så hvis man var på vei feil sted i livet og kom dit, så ble det rettledning i hvert fall. Ja. Er det det som er på en måte hvis du skal trekke fram noen forbilder eller hvordan du investerer? Jeg er jo ganske ung da, så ja. Jeg blir jo 36 nå i slutten av mars. Og det er jo i utgangspunktet vi har tenkt et enormt handicap når du driver med investeringer og ha lite erfaring og liten historikk i aksjemarkedet, så er det veldig lett at man blir hengt opp i det som har skjedd de siste årene, og så tenker man at sånn skal det være i fremtiden også. Men hvis man da i stedet for prøver å lese mest mulig av det som har blitt gjort tidligere, og det som da har blitt gjort tidligere av flinke folk, som for eksempel Warren Buffett, eller Charlie Munger, eller Seth Klarman, eller hvem det nå måtte være, ja. Og du ser at det er et fornuftig tankegods som de gutta har hatt, så ser ikke jeg noen grunn til å ikke prøve å kopiere det fremover, i stedet for å ha min egen lagde investeringsfilosofi basert på alt for kort erfaring i aksjemarkedet. Ja, nei, og Munger var jo veldig glad i å lese hva smarte folk hadde gjort før han igjen. Ja, ja han har jo sagt det at han var ekstremt god på å kopiere, ja. Og ikke bare kopiere, men også finne ut hvem man skulle satse på, ganske god på å kjenne mennesker. Så han sa at de to beste investeringene han har gjort, det er å investere med Warren Buffett og Li Lu. Begge har jo helt fantastisk track record. Litt vanskelig å vite akkurat hvor bra Li Lu er, for han investerer jo mest i Kina. Men definitivt ledestjerner de gutta der. Ja. Og så har du da, så ja, det som du mest forbundet med, det blir jo utbyttefondet som du har forvaltet siden september 2021, og at veldig bra resultater, i hvert fall ja, målt mot Oslo Børs i den perioden der. Ja, det er jo en veldig kort periode selvfølgelig da, ja. Så man skal ikke utelukke betydningen av flaks og tilfeldigheter, men det er jo som Ingemar Stenmark sier, desto mer du trener, desto mer flaks har du. Så jeg håper på det da. Hva er det du har slått markedet på i den perioden her? Ja, det er et veldig godt spørsmål. Det har jo vært litt sånn forskjellige markeder egentlig. Sånn i 2021 så var det jo voldsom reprising av sparebanker for eksempel. Da hadde vi mye sparebanker i fondet. Og så var ikke det så bra i 2022. Så da har vi liksom hatt litt opportunistisk tilnærming på det da. Det er, det er fornuftig å kjøpe en sparebank på 0,5 ganger bok, og så er det kanskje ikke så fornuftig å eie den på 1,4 ganger bok. Så liksom trimmet porteføljen litt på den måten. Ja. Og så har vi hele tiden hatt en veldig stor posisjon i Protektor Forsikring, ja. Som har gått mye bedre enn det man kunne forestille seg. Og det har jo dratt også performance mye. Så Protektor har vært bra, og så er det en del da mindre selskaper, gjerne med litt dårligere analytikerdekning, som er litt sånn utenfor... Ikke dårlige analytikere, men få analytikere. Få analytikere, ja. Dårligere dekning, så mindre dekning, det er kanskje bedre å si. Så har for eksempel eid dette VBG i Sverige, ja, ja, ja. Som har vært ordentlig bra. Vi har da lov til å ha 20% utenfor Oslo Børs, også på utbyttefondet. Så den utlandskvoten har jeg brukt da, blant annet da til VBG. Også hatt et lite isk forsikringsselskap faktisk, ja. Som også har bidratt vanvittig bra til avkastningen. Hva heter det? FBD heter det. Okay. Ja, så det er jo nesten som man får litt sånn vond smak i munnen når man snakker om iske forsikringsselskaper. Det er nesten like ille som iske banker. Og der var egentlig historikken til dette selskapet var kjempebra, sånn at de hadde levert god forsikringsteknisk lønnsomhet i mange, mange år. Og så hadde de en periode hvor de slet litt med lønnsomheten, samtidig som at de iske myndighetene strammet til kapitalet
kapitalkravene overfor banker og forsikringsselskaper. Så dette selskapet ble bare sånn helt håpløst overkapitalisert. Og med litt sånn dårlig resultater et par år, så ble det totalt glemt da, av investorer i samfunnet. Mm. Så den fikk jeg faktisk kjøpt på rundt sånn 0,6-0,7 ganger bokførte verdier, tross at liksom historisk ro hadde vært 13-14% da. Ja. Så det tenker jeg, det var, sånn, det var som å kjøpe 1 krone for under 50 øre. Ja. Det er jo ganske hyggelig da. Ja, ja. Så det ble bra. Og der får du jo, det er klart, da fikk du jo brukt sånn, den erfaringen og kunnskapen du har om forsikringsbransjen, vil jeg tro. Jeg håper kanskje at det har vært en fordel da. Ja. Forsikring er jo, jeg synes jo egentlig det er et ganske spennende segment, for det er ikke så mange som bryr seg om det. Så frem til nå hvor Protector selvfølgelig har gått kjempebra på børsen et par års tid da, så har interessen vært veldig lav der, og det har ikke vært noe sånn, folk har ikke tenkt at det er en aksje å eie, selv om historikken er jo helt fenomenal, så siden børsnotering er det jo topp 5 i Norge på avkastning. Ja. Så er det jo, i hvert fall Protector og veldig mange andre forsikringsselskaper, det er vel så mye investeringsselskaper som forsikringsselskaper. Det er jo det de egentlig er da. Ja. I hvert fall de som innser det selv. typ sånn Gjensidig, de ser vel ikke på seg selv som et investeringsselskap, der er det jo først og fremst teknisk lønnsomhet som gjelder, og så er mer investeringsporteføljen, tror jeg, noe man må gjøre, eller føler at man må gjøre. Ja. Mens i Protector så har man sagt at investering og forsikring er tvillinger. Ja, riktig. Ja, og Buffett og Munger var også glad i forsikring. Ja, ja. Berkshire har jo vært ganske bra der. Ja. Og det kan man jo egentlig, man kunne jo sagt det med Protector også, at de måtte jo ikke drive business sånn som de gjør nå. De kunne jo satt opp helt annerledes. Så nå er det jo, kall det liksom 15% av aksjer omtrent, og 85% obligasjoner i investeringsporteføljen. Men man kunne jo hatt veldig mye høyere andel aksjer, men da måtte du ha hatt mye lavere gearing selvfølgelig. Du kunne ikke ha skrevet så mye volum som det de har gjort. Så det hadde jo vært en annen interessant tilnærming. Men hvis du da skal investere, så må du virkelig stole på at de vet hva de holder på med. Og det tror jeg de gjør da. Ja, vi kan komme tilbake til Protector sikkert. Ja. Så når det gjelder porteføljen din generelt, så er det, du nevnte ROE her, så, og vi nevnte utbytte i stad, selv om det ikke det var det sånn kriterier som må oppfylles. Men det er vel sånn, du liker stort sett litt etablerte bedrifter som tjener penger, det er ikke noe sånn veldig nystartet ting som er i tidlig fase her. Nei, det er ikke noe venturefond, det er det ikke. Nei. Så litt sånn jeg tenker er at, jeg liker å se på selskaper som har overlevd en sykkel, og gjerne mer enn en sykkel også. Så det at de har holdt på lenge, det er et ekstremt pluss. Da tenker jeg at, litt sånn som Olav Thon da, han har jo blitt 100 år, så hans forventede levealder er jo fortsatt noen år, så jeg vet ikke om den er 104 eller om det er 105, mens hvis du bare ser på forventet levealder i befolkningen, så er den sikkert 78 eller noe sånt da, at hun skulle jo ikke ha levd. Nei. Så jeg tenker at liksom de selskapene som faktisk har eksistert en stund, det er også sannsynlig at de blir en god del eldre enn snittselskapet. Så det er liksom et godt utgangspunkt da, at i hvert fall at investeringen din ikke blir borte de neste 5-10 årene. Ja. Og så at de i tillegg da har klart å forente egenkapitalen sin på en fornuftig måte, det sier også noe om hvordan de kommer til å klare å forente egenkapitalen i årene fremover. Ja, og for det var det jeg vil spørre om, du har egenkapitalavkastning, er noe du setter veldig høyt, kanskje høyest talekriterier her. Hvorfor foretrekker du det som kriterier? Det er litt som hvis du skal ha en bankkonto da, ja. Så foretrekker du nok en bankkonto som du får 10% rente på, fremfor en bankkonto som du får 5% rente på. Og så kommer det selvfølgelig helt an på hva du betaler for den bankkontoen. Så hvis du betaler 100 kroner for en bankkonto med 100 kroner, så gir det 10% i året, så er jo det kjempebra. Men hvis den bankkontoen koster 300 kroner, så må du vente en del år da, før du får tilbake investeringen din. Så jeg er litt sånn jeg prøver å tenke at det er selvfølgelig veldig bra å ha god forrentning på selskapene, men det er også viktig å ikke betale for mye for dem, sånn at din egenkapitalavkastning som investor blir lav, selv om selskapet er høy. Ja, og så er det vel noe med sånn som at egenkapitalavkastning, hvis det i den bedriften eller den bransjen har vært sånn 10, 15 eller 20 eller hva som helst i en periode, så er det
det kan du ha større trygghet på at vil fortsette i fremtiden enn en vekstrate for eksempel. Ja, det har du gjort mye forskning på og skrevet mye litteratur rundt, og der viser det seg at den egenkapitalavkastningen, den er ganske sticky. Ja. Så det du historisk har klart å oppnå i egenkapitalavkastning, det er masse studier som viser det her da. Mm. Så de aller, aller beste, de blir gjerne bittelite grann dårligere over tid. Det er noe såkalt gjennomsnittsreversjon da, på norsk, eller mean reversion er vel mer vanlig ord på engelsk. Så det er, hvis du har veldig høy lønnsomhet, så blir du angrepet hele tiden. Men ofte er de selskapene såpass bra og har så god konkurranse for tiden at de klarer å støte det fra seg igjen. Så det er ganske sticky. Men så er det helt riktig som du sier at det hjelper jo ikke med høy egenkapitalavkastning hvis du ikke har høye vekstmuligheter. Hva skal du gjøre med kapitalen, liksom? Hvis du har 100% egenkapitalavkastning og kan vokse 3% i året, sånn som snittselskapet gjør, så må du jo betale ut resten til aksjonærene. Og det er det som er litt skummelt da, når man ser på bare brukerhistorikk, hvis man investerer etter det, så er det som du er inne på at den historiske veksttakten din, den har ingen predikasjonsevne for fremtidig vekst. Sånn at hvis du bare kjøper høyroe selskaper med høy historisk vekst, og så håper at det skal gjenta seg i fremtiden og lukker øynene for prisen du betaler, så kommer det nærmest garantert å gå dårlig. Riktig. Ja. Så har du jo, altså du er jo ganske sånn, du har fokus på mikro her, selskapsnivåer, bottom-up-analyse, men nå kommer du rett fra presentert noe markedssyn for fondsfinans. Kan du gi oss en kjapp gjennomgang av hva dere mener om markedet nå? Ja, selvfølgelig. Vi har jo hvert år så presenterer vi våre økonomiske utsikter, så en rapport som vi skriver bruker ganske lang tid på det. Og skriver litt grann om de forskjellige driverne for økonomisk vekst i året som kommer. Og der har vi også da et kapittel som går på prisingen av globale og lokale aksjemarkeder, og det er der prisingen og avkastningsforventningen av de markedene, og det er der jeg har gjort en liten innsats. Så jeg har sett da på de lokale markedene Norge og Norden, ja. Og hva man kan forvente seg av avkastning i 2024. Og det nedslående resultatet er jo selvfølgelig at det er helt umulig å si noe om hvordan avkastningen blir det neste året. Mm. Så det eneste gangene hvor man kan ha noe fornuftig å si er liksom hvis prisingen er på et ytterpunkt da. Hvis det enten er liksom enormt dyrt eller kjempebillig, ja. Så kan du med noe sikkerhet si at det neste året blir greit. Ja. Men nå er man på en sånn, både i Norge og Norden, på gjennomsnittsprising. Så prisingen er helt lik som snittet de siste 20 årene. Riktig. Og da forventer jeg også at man vil få ganske sånn snittavkastning, men med veldig stort standardavvik på ett år. Mm. Men hvis du bare ser på de siste 20 årene, så har du fått 11% avkastning ved å være investert på Oslo Børs i året. Ja. Og da dobler du jo pengene dine hvert 10 år da. Så fortere enn det vel, med 11 i året? Ja, men hvert 7 år, mener jeg. Ja, sånn at du får til 3 doblinger da, i den 20-årsperioden. Og det er 8x da, på pengene. Så det er jo egentlig helt fantastisk. Ja, nei, det er ikke noe rødt lys det. Nei, så jeg tenker liksom fremover så ser det antageligvis, jeg synes det ser bra ut. Det er jo som alltid så er det krig og makroøkonomi og sånt som går feil vei. Mm. Men den underliggende verdiskapningen i bedriftene, den er det fortsatt. Jeg tipper at man får kjempebra avkastning på Oslo Børs og i Norden de neste 10 årene. Men akkurat hvordan det blir i år, det har ingen formening om. Nei. Hvis jeg kan våge dette, sånn som du sier Norden er sånn ganske fairpriset, hva med amerikanske markeder, har du noe tal på det? Ja, vi har sett på det amerikanske markedet også, og så kommer det litt an på da om du ser på liksom en normalisert prising, for at du har veldig høy lønnsomhet nå i det amerikanske aksjemarkedet, så du har jo egenkapitalavkastning nå på S&P 500 på 18%, så er det jo historisk høyt. Så hvis du bruker den egenkapitalavkastningen på den bokførte verdien av det amerikanske aksjemarkedet, så er det ikke mer, det er ikke høyere priset enn P20. Men hvis du tar i bruk skille P da, liksom, det siste 10 årene, inflasjonsjusterer siste 10 års lønnsomhet, ja. Så er du kanskje på mer sånn 25-30 og i nærheten av de historiske toppene. Ja. Så jeg tror nesten uansett hvordan du snur og vender på det, så ser USA mindre attraktivt ut enn Norge og Norden. Hvis det ikke er sånn at disse bedriftene, The Magnificent Seven i USA, faktisk er skikkelig magnificent da, og de bare vil fortsette å levere høy vekst og høy kapitalavkastning til ærene. Ja.
Nei, det har vært noen fantastiske år for det, liksom det amerikanske markedet generelt, når du legger til valutaen i tillegg. Så. Ja, det har blitt helt, helt vilt, ikke sant? Så prisingsmultiplen på S&P 500 da, har doblet seg de siste 10 årene. Mm. Så bare der har du fått et årlig avkastningsbidrag på 7%, ikke sant? Ja. Så det har vært helt fantastisk å være investor i S&P. Ja, ja. Før vi går over på noen case her som du sitter i, så var det en ting jeg grep meg merke i. Du, i den siste oppdateringen du skrev vel, du har skrevet fondet syklisk justerte PE er 11,1. Ja. Hvordan er det du beregner den sykliske justeringen her? Det er bare diskresjonært. Ok. Nei, da, det er ikke det. Så måten jeg gjør det på er alle selskaper som ikke er bank. Der tar jeg bare dagens topplinje, og så ser jeg på hvilke marginer jeg har hatt i snitt de siste 10 årene, og så ser jeg hvordan det blir priset med den 10-årsmarginen. Så det blir en sånn slags skillerprising av selskapene. Ja. På bank så tar jeg bokførte verdien nå, og deler på gjennomsnittlig egenkapitalavkastning de siste 10 år. Ja. Så da får man en sånn prisbokjustert P-multipel. Ja. Så det er egentlig bare det grepet da. Ja. Det er ikke mer fancy enn det. Nei, bare bedt meg merke det. Ja. Man får litt sånn der, med en gang man leser en sånn just, at den er justert, så begynner man å lure. Jeg tenker det kan være fornuftig, spesielt i en sånn børs som den norske, da, som er såpass syklisk, ja. Så er det en fare for at i de gode årene så ser markedet kjempebillig ut, ikke sant? Ja. Også i de dårlige så er det sånn grisedyrt. Og så bør du egentlig liksom innse at det er syklisk, og så normalisere. Mm, mm. Ja, det er jo ikke noe tvil om, du knuser mye tall her, som sagt, og har fokus på mye av det fundamentale, men du er ikke sånn rent modellstyrt, så du bruker noe tid på markedsutsiktene til selskapene også, gjør du ikke? Jo, markedsutsiktene, og mer sånn, det jeg bruker aller mest tid på, jeg bruker egentlig ganske lite tid på modeller og det kvantitative. Så det jeg bruker aller mest tid på er liksom det kvalitative da. Prøve å forstå virksomhetene så godt som mulig, sånn at jeg virkelig skjønner det sånn rent intuitivt hvordan regnskapene fungerer, hvordan selskapet fungerer, hvordan konkurranseposisjonen er. Og det tar lang tid da. Ja, ja, ja. Så det er det som jeg kaller den krevende jobben, og som også gjør at jeg havner i ganske sånne enkle case. Og det er sikkert folk som er flinkere enn meg til å forstå ting, men jeg klarer ikke å skjønne kompliserte case da, og litt sånn... Eller du skjønner de enkle casene bedre i hvert fall. ja, jeg tror det er det da. Ja. Sånn som for eksempel, jeg har dette Elmera, ikke sant, på Oslo Børs, tidligere Fjordkraft, som jo ser jo veldig, så hvis du bare ser på tallene, da, ser jo helt fantastisk ut, ikke sant, ser dritbillig ut, og bra kapitalavkastning, og kan få masse utbytter, og det vekst, og liksom... Men hvis du, jeg sliter liksom å skjønne hvordan modellen funker da. Hvordan, ja, forretningsmodellen. Ja, ja. Ja, ja. Er det her egentlig et selskap som har livets rett på en måte? Ja. Kan, liksom som Buffett snakker om da, han har jo en enkel test på det. Er selskapet billigere enn PE15? Er jeg mer enn 90% sikker på at de har høyere inntjening om 5 år? Mm. Og tror jeg liksom med mer enn 50% sikkerhet at de skal vokse mer enn 7% i år de neste 5 årene? Mm. Og det er en utrolig bra test da, de tre tingene der. Og sånn som Elmera, så ja, det er billigere enn PE15, men de to andre har ikke peiling. Nei. Og da tenker jeg at det egentlig er for vanskelig. Ja, det er usikkert. Det er usikkert da, ja. Greit. Hvis vi da skal hoppe over i noen case, vi kan starte her i Norge først, og så switche over til Sverige. Hva er det som er største posisjonen i fondsfinansutbyttet nå? Nå er det Schibsted som er største posisjonen der. Ja, det var det jeg trodde. Ja. Der har du sittet lenge, eller? Har vært med der en stund, ja. Ja. Så har du endelig fått litt... Endelig fått betalt. litt fart der, ja. Folk er jo for øvrig så utrolig kortsiktig i aksjemarkedet da. Ja. Så jeg synes jo du har ventet lenge, ikke sant, hvis du har ventet 1,5 år. Ja. Men det er jo egentlig kjempekort tid. Så... Ja, det tar ofte lengre tid i hvert fall. Det tar ofte lengre tid, altså. Ja. Hva er det som gjør at du er positiv til Schibsted nå? For nå har jeg denne nyheten om at de skal skille ut mediebiten. Ja. Så nå blir det classifieds for alle penger fremover. Ja, ikke sant. Så vi kan jo spole litt grann tilbake. Så tidligere så var jo Schibsted et litt mer sånn komplisert dyr, ja, kan du si. Hvor du hadde den nordiske marketplace-biten, som jeg synes har vært veldig fin, blant annet med Finn.no, blokket i Sverige, og så har de noen posisjoner i Danmark og Finland også. Mm. Men så var det da de eide jo da en stor post i Adevinta,
som jo også var børsnotert, svingte opp og ned hver eneste dag og påvirket kvartalstallene, veldig usikkert på hvordan man skulle verdsette det. Mm. Og så hadde de da denne news-media-biten som du var inne på, hvor veldig mye av kapitalen som de tjente i Finn, den ble liksom reinvestert til ingen lønnsomhet i news-media. Det er litt kjipt for... Jeg kaller det reinvestert når du ikke får avkastning. Du kunne like godt åpne vinduet og kaste ut pengene, ikke sant? Ja. Og så har du hatt litt sånn noen sånne venture-investeringer da. De har blant annet investert i Tibber, kjøpte vel noen aksjer fra Stordalen der på Spire. Og det er ikke alltid det der har gått like bra da. Men så plutselig så fikk man jo fortsatt at man skulle begynne å være rasjonell med kapitalallokeringen, ikke sant? Og så klarte de da å få til et salg av 60% av Adevinta-posten sin. Ja. På en, jeg synes det så ut som en hyggelig verdsettelse. Mm. Og så i tillegg så har de da solgt denne newsmedia-biten til Tinius-stiftelsen. Så det man sitter igjen med er jo da egentlig et mer eller mindre rent nordisk classifieds, eller rubrikkannonse på nett på godt norsk selskap. Ja. Og hvordan er prisningen på den gjenværende biten da? Den ser jo veldig hyggelig ut da. Mm. Så der, nå har du vel sånn omtrent halvparten av market capen nå er egentlig cash da. Som kommer når de får solgt eller når Adevinta og den newsmedia-transaksjonen blir ferdigstilt. Og så resten blir jo da dette nordiske marketplace-opplegget. Og det prises på sånn 13-14 ganger EBITDA da. Mm. Og så kan man si EBITDA et godt måltall. Antageligvis ikke, men det er jo business med veldig, veldig lite reinvesteringsbehov. Ja. Så det er ganske god proxy på cashflow. Så hvis du kan få en sånn 6-7-8% free cash flow yield, og noe som vokser med prisøkninger hele tiden, så tenker jeg at det er ganske bra business da. Ja. Så har du nettverkseffekter som... Akkurat den nettverkseffekten gjør jo at oppsidepotensialet alltid vil være ganske stort. Det vil alltid være ganske stort. Ja. Så liksom, du kan jo spørre, hvordan skal man egentlig verdsette en sånn type business da? Mm. Og jeg tror jo svaret er at man skal verdsette ekstremt høyt. Det er nesten umulig å konkurrere med. Jeg husker jo i 2017 så prøvde Facebook å angripe Finn, men det var helt sjansløst. Mm. Så det er jo fortsatt den der halvdårlige løsningen, jeg husker ikke hva den heter engang, Markets eller noe annet. Ja, Marketplace, ja. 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 Og der er det vel bare sånn gammelt undertøy og sånt som, som selges. Så det har jo vært vanskelig, og i USA så har du jo den Craigslist. Mm. Det ser jo ikke ut som det har vært investert en krone der på 40 år, ikke sant? Men det er likevel markedsleder da. Ja, ja. Ja, det er noe med de gamle, enkle nettsidene som er litt tiltalende. Ja. Men for der har du jo også, kan du si, der har du ventet og fått betalt i form av strukturelle endringer som er gjort der nå. Ja. Men du ser for deg at det kan komme mer på den fronten i forbindelse med de utenlandske markedene hvor de ikke er så store. For det er Norge og Sverige hvor de har veldig sånn klar markedslederposisjon. Ja. Stemmer, så i Norge så har man jo over 50% EBITDA-margin, og i Sverige så er det sånn rett i underkant av 40 da. Ja. Så man sier jo gjerne det på Classifieds, at hvis man inntar en sånn helt ledende posisjon, så blir margin rundt 50. Også i resten av Norden da, Sverige, eller Finland og Danmark, da er det jo ikke vunnet posisjoner, så det er ganske tøff konkurranse. Ja. Og der er jo marginen da mye lavere. Så min våte drøm er jo at man hadde solgt de også. Ja. Og der tror jeg det er ganske sterkt strategisk rasjonale for de som nå kjemper med Schibsted om å bli nummer en i de markedene for å faktisk betale en ganske høy multiple. Ja. For at du vet at hvis du får kjøpt konkurrenten liksom, så har du 50% margin etterpå. Mm. Så selv om de ikke tjener noe særlig penger der, så tror jeg faktisk at de har en ganske høy strategisk verdi. Men det tror jeg ikke kommer til å skje da. Så det er ikke? Nei, jeg tror ikke det. Nei. Jeg tror man kommer til å prøve å satse på å vinne de markedene også. Ja, noe må man gjøre. Ja, det er veldig få som har det i seg liksom, å gjøre bedriften mindre. Ja. Alle har en sånn liten imperiebygger i seg, ikke sant? Ja, ja, ja. Så det at man skal redusere businessen, det er i hvert fall ikke base case mitt. Du hadde stemt for det. Jeg hadde stemt for det. Ja. Men så tror jeg også sånn rent teknisk, og det er litt spekulativt da. Jeg tror liksom businessen i bunnen er ekstremt bra, og så tror jeg nå når liksom halve market capen på en eller annen måte skal betales ut til aksjonærene, enten gjennom utbytt eller tilbakekjøp av aksjer, så tror jeg det kan bli en slags gulv under aksjen også. Mm. Spesielt hvis man da bestemmer seg for å gjøre et kjempestort tilbakekjøpsprogram for eksempel, så kan man enten ligge i markedet og støvsuge aksjer, eller så kan de gjøre et tenderoffer. Og da tipper jeg at det tenderofferet blir noen kroner høyere enn der aksjen står i dag. Ja. Så det er litt mer spekulativt da, ja. Men den kombinasjonen synes jeg er ganske hyggelig. Ja. En annen aksje hvor du
hvor det er greit med tålmodighet, Olav Thon. Ja, der også ventet en stund. Ja, der har det jo smelt virkelig noe i det siste da. Ja, ja. Jeg synes alltid det er litt synd når liksom, aksjer beveger seg mye på kort tid, da må man finne på noe annet å gjøre. Ja. Så jeg hadde håpet at det skulle ta litt lengre tid da, at du kunne få sånn 15% avkastning der i 5 år eller noe sånt. Flere år, ja. Ja. Men nå har den jo blitt dessverre litt repriset. Ja. Men det er jo fortsatt langt, langt under bokført egenkapital. Ja, ja, ja. Så de har bokført verdi på 350 kroner eller sånn, og handles rundt 200 nå, så. Ja, har du gjort ned med posisjonen? Har du solgt den ned der, eller? Nei, jeg var kjempeheldig, og så fikk jeg kjøpt en god del aksjer der, faktisk. Rett før rentene begynte å falle, egentlig. Mm. Så det var bare sånn, fikk inn litt penger i fonden, og hadde ikke så mye annet fornuftig å gjøre, så da kjøpte jeg mer der. Og så har den gått, og posisjonen har blitt større, men jeg har ikke solgt noe, og vurderer heller ikke å gjøre det. Nei. Fordi de kommer jo egentlig, så lenge det ikke har blitt noen sånne massiv butikkdød, så kommer de veldig fint ut av inflasjonsøkningen med at leiene blir justert deretter. Det tenker noe i hvert fall. Ja. Og lite altså, gjeld også. Så. Lite gjeld også. De har vel en LTV på rundt 30%. Ja. Og jeg ser for meg at de kan vokse den bokførte verdien per aksje med 3-4% i året. Du får kanskje noe tilsvarende i utbytte, 3-4%. Og så er det jo en oppside i at en eller annen har lyst til å betale en gang i bok for det greiene her, på et eller annet tidspunkt. Og det er ikke sånn, må ikke ha det for at avkastningen skal bli grei, men det er det som gjør at det blir ordentlig en krydder da. Ja. Så nei, men der også er det jo mye frykt hele tiden, ikke sant? Det var sånn kjøpesenter døden i 2016 og 2017, men så ser du at det går greit da. Absolutt. Og så tror jeg noen sånne eiendomsinvestorer, de har litt sånn kortslutning med at de tror at rentene skal komme ned, og så skal de fortsette å inflasjonsjustere leien. Mm-hmm. Og det henger jo ikke helt sammen da. Det må vel nesten være sånn at hvis rentene kommer ned, så skal også inflasjonsjusteringen ganske kraftig ned. Så jeg tror det er viktig å i hvert fall tenke på de to sammen da. Ja. Og selv om du sa at Protector hadde vært den største bidragsytteren til at du hadde slått benchmarken din, hvor stor posisjon er det du har der nå? Jeg har ikke like stor posisjon der som jeg har hatt. Nei. Så den har sklidt et stykke ned på lista. Ja. Så jeg tror fortsatt at det er et veldig, veldig fint case. Men det var litt enklere å kjøpe den når du fikk selskapet til en rabatt for det de hadde i investeringsporteføljen sin, på en måte. Ja, for den er jo det er den der såkalte floaten. Ikke sant? Jeg gjorde litt sånn kjapp hoderegningstak. Jeg har inntrykk at den er på, over 200, rett over 200 kroner per aksje float nå, ikke? Jeg tror det kommer litt an på hvordan du regner på floaten. Ja, men ta med egenkapital. Ja, ikke sant? Ja. Så hvis du gjør det, så er det nok over 200 kroner da. Ja. Så er det kanskje litt, egentlig litt, ikke riktig å gjøre det. Nei, så er det litt under. Jeg tipper den er omtrent på dagens aksjekurs. Ja. Og det er jo, jeg synes jo det er jo verdt å, det er et forsikringsselskap som er verdt å betale for i tillegg. Ikke sant? Absolutt. Så det som er, kan være litt ekkelt der, og det gjelder nordisk forsikring generelt, ja, er at de aller fleste nordiske forsikringsselskapet prises jo på sånn 3-4 ganger bokført verdier. Og hvis du ser utenfor Norden, så er det vanlig at forsikringsselskapet priser på nærmere 1 ganger bok. Mm. Så når du betaler 3-4 ganger bok for noe, så priser du jo egentlig inn superlønnsomhet. Og det kan godt hende at Protector fortsetter å forrente sin egenkapital med 20% pluss, og at det dermed ikke er mer enn P14-15 på dagens verdsettelse, og det du da kaller normalisert inntjening. Men det kan jo også tenkes at egenkapitalavkastningen over tid skal være nærmere 15 enn 25. Mm-hmm. Og da er det nok litt dyrere enn folk flest tenker på. Ja. Men hvis man hadde gjort den analysen tidligere, så hadde man jo tatt feil. Da. Det er jo virkelig et selskap det har vært verdt å betale opp for. Ja, det er akkurat det. Det er som sier du har cirka kurs, dagens kurs, så har du da Dag Marius og gjengen som sitter og investerer for deg, og så har du inntjeningen fra den tekniske forsikringen i tillegg. Ja, ja. Men det er jo en sånn her liten, det er ikke så stor, har ikke så mye å si som da det gikk inn i England, men det har vært snakk om at det skal gå inn i et nytt marked. Var det Spania eller Nederland som lå øverst på lista der? Ja, Spania og Nederland har vel begge blitt forkastet. Ok. Så nå tror jeg det er Frankrike som er nærmest faktisk. Ja. Så jeg tror det var litt for dårlig datakvalitet i Spania. Ok. Og det skal de ha da, at når Protector går inn i et nytt marked, så er det ikke en sånn lemfeldig strategi, hvor man bare buser inn og håper på det beste. Det er liksom, jeg husker ikke hvor lang tid de brukte før de gikk inn i UK, om det var halvannet
eller to år på analyser. Mm. Da var det jo Henrik Høie som nå er sjef, som sto for den jobben. Riktig. Og man må jo si det etterkant at det har vært et helt fantastisk stykke arbeid. Ja, ja. Det har ikke nok tatt litt lengre tid enn vi som var mest optimistiske på den tiden hadde håpet på. Mm. Når de først nå har kommet inn og fått den posisjonen spesielt blant offentlige kunder, ja. Så har jo Protector virkelig tatt det markedet med storm, og det er fortsatt masse å jobbe med der. Ja, og de har jo lavere kostnader enn de aller fleste. Ja, altså kostnadene i Storbritannia er jo enormt høy, ikke sant? Ja, for de eksisterende spillerne. Ja. Så jeg har jo fort sånn dobbelt kostnadsprosent og vel så det. Mm. Og så tror jeg i tillegg at de markedene som Protector foreløpig opererer i der er såpass små at de virkelig store har ikke noe sånn, de har ikke kjempelyst til å være dritgode på akkurat det. Ja. Sånn at de er litt seine med å stille priser, de er litt dårlige på skadebehandling, mm. Og så kommer Protector inn der og har en helt annen modell, mye mer frampå, mm. Og har på en måte fått en veldig sterk posisjon blant meglerne, og også da fått veldig mye bra business. Ja, jeg får håpe det er mye fat and lazy aktører i neste marked. Ja, ja, også i Frankrike. Man kan jo se for seg det da. Men så for min del, som nå er jeg jo en litt sånn risikoavers type da, ja. Så for min del så er det ikke noe hast for meg at Protector går inn i nye markeder. Neida. Jeg ser at de vokser kjempebra i Norden fortsatt, ikke sant? Der er jo kostnadsfordelen er jo ikke like sterk der mot konkurrentene som den er i UK. Det er sånn gjensidig trygg og giftig er ganske bra liksom. Mm. Men de har fortsatt en fordel, og jeg tror man kan vokse ganske bra der i årene fremover også, og ikke minst i UK i kommersiell sektor. Mm. Der har du ikke gjort så veldig mye forløpig. Nei, riktig. Så trenger ikke noen sånn halsbrekkende ekspansjon for min del, for at jeg skal være fornøyd i hvert fall. Nei, og bare for å gjøre det klart en gang til, så er jeg er aksjonær der. Et annet selskap som du var aksjonær i sammen med Protector, ja. Som du fikk litt spaltmøte for i høst, det var Dustin. Ja. Dustin Group. Nå har vi kommet til de store feilene. Ja, for så vidt. Der gikk det jo en kule vart. Jeg bare lurer på, jeg tror liksom at mye av det arbeidet du gjør, som du gjør, det er for liksom å holde følelser utenom og se logisk og klart på det. Ja. Men det gikk ikke en kule vart der i jo, Dustin. Jeg tror det gjorde det. Ja. Jo, jeg tror det. Ja. Nei, det var litt frustrerende faktisk. Ja. Så der kan vi også ta bittelite grann historikk da, men både jeg da gjennom utbytte og Norden og Protector investerte da i Dustin sommeren i fjor. Ok. Og da var jo tanken det at dette her var et selskap med veldig høy finansiell og operasjonell gearing. Mhm. Som, høy oppside og nedside. Ja, så enormt utfallsrom da. Ja. Det er jo sånn for lytterne da, men en grei måte å tenke på det sånn. Dustin, de lever jo da av å reselge IT-utstyr, så de kan jo da, de kjøper inn en maskin fra Dell for eksempel, eller Lenovo, og så selger den videre, mm. Og så har de et påslag på, de tjener 15% omtrent på det da. Og så det de sitter igjen med før renter og skatt, det er cirka 4% margin, eller 3-4% margin. Ja. Og så hvis du deler de to tallene på det, så får du på en måte den operasjonelle giringen i selskapet. Mm. Så si at den er omtrent 4x da. Så hvis omsetningen til Dustin går opp 10%, så stiger da lønnsomheten i selskapet med 40% yep. Før skatt og renter. Så det er jo ganske forlokkende da, når mm. du har den der. Mm. Og så i tillegg så hadde du veldig mye gjeld, sånn at en liten forandring på selskapsverdien vil jo da gi masse verdi til aksjonærene selvfølgelig. Så det som da er viktig i et sånt case er jo selvfølgelig at man treffer på retningen da. Hvis du bommer på retningen så blir det null. Ja. Og treffer du på retningen så kan du fort doble pengene dine og vel så det. Ja. Og i det tilfellet der så ble det jo nærmere null da. Så vi trodde jo da, eller i hvert fall jeg trodde da, at den operasjonelle situasjonen var bedre enn det den var, at PC-markedet skulle snu fortere enn det det gjorde. Ja, for elektronikksalget ble svakere enn det. Det ble svakere, ikke sant? Ja. Så du fikk en stor forverring i det operasjonelle. De selger jo da også, hovedsak tidligere så var Dustin hovedsakelig en leverandør til mindre bedrifter, mm. Men så gjorde de et helt katastrofalt oppkjøp i 2021, da de kjøpte et selskap fra Altor i Nederland. Ja, på ganske på topp. Ja, de betalte jo sånn 18 ganger EBIT eller noe sånt for det da, og finansierte mesteparten av det med gjeld, selvfølgelig utsett i euro, og så har jo svenske kroner kollapset etter det, så det var jo, ja, så kapitalen og allokeringsmessig var det helt grusomt. Ja.
Men med, på det oppkjøpet der så fikk man en større andel offentlige kunder, også store bedrifter. Og så var liksom hypotesen at det markedet skulle holde seg ganske bra. Men så man at der ble det også svekkelse. Så har jeg truffet management der mange ganger, og de har sagt at bankene er på lag. Bankene har tid til å vente ut forbedringer i lønnsomheten. Mm. Men veldig kort tid etter at jeg fikk beskjed om det, så offentliggjorde at de gjorde en emisjon. Ja. Og så kan man være enig i det eller uenig i det, men det tok i hvert fall vekk hele oppsiden i case da. Ja, ja. Og kanskje en del tillit også? Ja, en del tillit. Jeg synes i hvert fall, sånn, jeg fikk vite 3 uker før emisjonen at det fortsatt så bra ut at man hadde 4 kvartaler til med waiver fra bankene. Wow. Og så kom emisjonen, så følte jeg egentlig at jeg hadde blitt lurt i hvert fall. Mm. Mm. Ja, jeg ser det, men så er det også sånn, det er jo interessant, for da var Hermanrud var jo i studiet her et par uker etterpå og hadde drivet og plukket opp Dustin, og det har vært veldig fin investering hittil. Ja, ja, ikke sant? Så vi har også hevet oss på i Nordenfondet da, ja. Så kjøpt en del aksjer, vi kjøpte ikke tegningsretter da, men kjøpte Nei. Også da den var nede på rundt det foreløpig laveste nivået i hvert fall. Ja. Men det case er jo på ingen måte frismeldt, det er masse gjeld der fortsatt. Mm. Så det er vel 3,5 milliarder gjeld fortsatt. Ja. Jeg tenker, du har jo uansett, altså for du har hatt den der nedgangen i elektronikksalget, ja. Og så på et eller annet tidspunkt så vil jo den komme opp igjen. Skulle tro det. Ja, og at man er jo nærmere nå. Ja, ja, man er nærmere nå, og ja. Litt mindre gjeld som kan kvele deg også, ja. Så er det sånn sannsynlig at man får ta del i den oppturen. Du kan jo si at kanskje det er den aller beste og billigste opsjonen der ute på recovery i PC-salget. Ja. Så alternativet er jo å investere i Atea da. Da kan man kanskje sove litt bedre om natten, men det blir ikke så bra heller. Nei. Siden vi da er i Sverige, og dette er kanskje litt sånn motsigende, bare sånn generelle overordnede inntrykk her. Vet, svenske investorer har litt sånn inntrykk av Oslo Børs som litt sånn cowboy. Mm. Men de fleste jeg snakker med som da har investert i både Norge og Sverige, de synes svenske selskapene er veldig sånn proft drevet. Ja, ja. Er det ditt inntrykk også? Ja, det er egentlig det. Ja. og da er vi jo over på VBG, som du nevnte, i stad. Ja. Det har jo i og for seg også vært en sånn stor protektorinvestering som de har hatt i aksjeportføljen sin. Ja, riktig. Så der også så kom vel inn omtrent samtidig som protektor. Veldig, veldig fint svensk industriselskap med egentlig tre områder som de satser på, mm. Hvor to av dem er desidert viktigst. Da. De holder på med sånn slep til lastebiler, ja. Så de har 90% markedsandel i Norden, så alle som går ut og ser på en lastebil, de vil se at det er noen sånne røde slep mellom førerhuset og vogna bak, og det er det VBG som leverer. Ja. Og så har de i tillegg et segment som leverer aircondition-anlegg til busser og offroad-kjøretøy, hovedsakelig i USA. Og så et litt mindre tredje segment som holder på med alt mulig rart egentlig. Men felles for alle sammen er at de opererer i nisjer hvor de har veldig sterk markedsposisjon og veldig høy avkastning på kapitalen. Mm. Så oppstod det en spesiell situasjon i det var oktober 2022 vel. Ja, da var den langt nede. Ja, da var den vel nede i 116-118 kroner eller noe sånt. Mm. Da var det to svenske fond, og jeg vet ikke om de hadde fått store innløsninger eller hva det var, men som bare spylte ut aksjer da. Ja. Solgte aksjer i markedet, og aksjen kollapset jo da fra ca. 200 kroner til rundt disse 118 da. Mm. Og ble priset på det som da den gangen var en gang bokført verdi. Så jeg hadde ca. 118 kroner i bokført egenkapital. Wow. Og det var de siste gang priset til under det verste i finanskrisen. Ja. Og siden finanskrisen så har snittprisingen vært 1,7 ganger bokført verdi. Og som aksjonær så har du fått 12-14% årlig avkastning på veide. Mm. I tillegg til at det har vært noe multiple ekspansjon der. Så det var egentlig, tenkte jeg så det, at her kan det jo nesten ikke være noen nedside i det helt tatt. Det er jo litt sånn, det er litt syklisk, busser er kanskje ikke som med lastebiler og sånt, det går litt. Lastebiler er jo litt syklisk, og så er nok, disse bussene er nok ikke syklisk i det helt tatt da. Nei. Eller mulig at det er syklisk, men det er i hvert fall en annen sykkel enn lastebilene. Ja, trenger noen nye busser i Oslo. Og så var det ingenting som tydet på at det var noe superlønnsomhet. Så det er alltid kjipt å kjøpe noe på en syklisk høy, ja. Men her var det ingen tegn til at det var noe særlig superlønnsomhet. Det var til og med tegn på at lastebilsalget skulle litt opp, mm. Fordi at det hadde vært så dårlig under korona.
Så da kom vi oss inn der, heldigvis, takket være disse svenske fondene, da. Fikk en stor posisjon i utbytte og i Norden. Mm. Og så har det jo gått langt bedre enn det jeg hadde trodd. Så den operasjonelle utviklingen har vært helt fantastisk, så det har vokst fort både på buss og på lastebilsegmentet, ja. Og de har liksom klart å få det tredje segmentet litt opp å stå også. Sånn at du har hatt en vanvittig operasjonell forbedring i tillegg til at du har fått multiple ekspansjon da. Mm. Så nå står vel aksjen i rundt 240 svenske eller noe sånt da. Ja, 250. Ja, 250. Ja, ja, ja. Ja, og det er vel ja, 1,8 ganger bokført verdi eller et eller annet sånt da. Riktig. Så har vi fått 80% bare på multiplen, ikke sant? Men så har du hatt veldig hyggelig operasjonell utvikling i tillegg. Mm. Riktig. Så noen ganger har man flaks, men der tror jeg det der tror jeg var, liksom, var en kombinasjon av flaks og også litt dyktighet, og spesielt fra Protector som fant det caset til å begynne med. Mm. At liksom case med tilsynelatende veldig, veldig liten nedside, og hvis det bare normaliseres, så blir det helt fantastisk. Ja. Men var det noe du hadde hatt på radaren lenge selv, eller? Nei, så jeg har sånn annen hver uke så treffer jeg faktisk en av de som jobber i Protector. Riktig. Så vi sitter og snakker og diskuterer case og spiller litt ball da. Ja. Og så får jeg bare beklage det at han oftere enn meg har kommet med gode ideer. Men, men da, det er veldig sånn bra arena for å diskutere ting, og det dukket opp der da. Riktig. Ja, riktig. Der har du vel også kanskje snakket om Nilørn-gruppen da. Ja, det har vi diskutert noen ganger. Det er, navn, det er, altså, det er et navn på en måte jeg er veldig kjent med, men jeg kan ikke så mye om selve caset. Kan ikke du gi en innføring i det? Nei, det er jo knøtt lite. Og, ja. Apropos dårlig analytikerdekning, det er ikke noen dårlig analytiker, da, men det er ikke noen sånn veldig interesse blant analytikerstanden for å se på Nilørn. Det er jo da et case som Ole-Peter Kjerkreit, som jeg også har veldig mye kontakt med, mm-hmm. han pitchet det til meg under, det var egentlig under covid, da det sto på som verst. Da ble Nilørn hamret ned da. Det var ingen som skulle ha klær, virket det sånn. Så det de gjør er at de leverer sånne, hva skal man kalle det, tags, yeah, yeah, det er de, til klær. Yeah. Og i tillegg enkle former for innpakning, bokser og så videre. Så det er ganske enkel business. For eksempel kunde kan være Tiger of Sweden. Ja. Masse sånne småkunder, og hvor Nilørn egentlig er en sånn logistikkpartner som setter sammen, de har ikke egen produksjon, nei, veldig lite i hvert fall, setter sammen liksom den produksjonen og etterspørselssiden og er en sånn logistikk mellommann. Ja, det er på en måte siste ledd å sette på den name-taggen, ja, og pakke den, ja, inn? Ja, egentlig, okay, egentlig. Ja. Snakk om nisje. Det er skikkelig nisje, og det er jo ikke noe stort selskap, ikke sant? Det er market cap der på 700 millioner svenske eller et eller annet sånt. Ja, det høres ikke veldig kapitalkrevende ut heller. Nei, så det krever jo ikke noe kapital i helt tatt, så fantastisk nøkkeltall sånn sett. Mm. Høye marginer, veldig stabile marginer. Og lenge så var jo det der en helt fantastisk historie etter covid, når klesmarkedet kom tilbake igjen, og plutselig så begynte jo det her å gå helt vilt. Topplinja vokste, det er operasjonell gearing, så bunnlinja vokste enda raskere. Mm. Men så, og der gjorde jeg en feil da, jeg skjønte ikke at det var veldig stor lageroppbygging hos kundene. Nei, riktig. Så kundene bare kjøpte og kjøpte og kjøpte og kjøpte, og Nilørn vokste kjempefort, og så plutselig så stoppet etterspørselen da. Mm. Og så kollapset egentlig omsetningen. Så har den kommet litt ned igjen da. Mm. Ja, så det var mer syklisk enn det var syklisk, ja. Enn det var sett for deg. Ja. Men nå er det jo nye muligheter da. Så jeg tror liksom at hvis man snakker om normalisering der, så tipper jeg at Nilørn, de normalisert, så tjener de rundt 6 kroner. Aksjen står i 60 nå. Ja. De har veldig sterk balanse, netto cash. Kan i utgangspunktet betale ut nesten alt. Ja, for det ligger på 5 kroner i utbytte. Ikke sant? Så jeg tipper at de kommer til å betale ut minst 5 kroner i år også. Mhm. At du da har en veldig interessant utbyttegild, og så bør de kunne klare å vokse liksom 4-5-6%, tenker jeg, over en sykkel. Så, er det noen ambisjoner om å utvide dette her, eller? Nei, det tror jeg ikke. Nei, det liker du. Det er, de vokser videre på nisjen sin. Så, ja, nei, jeg tenker flere markeder, for eksempel. Ja, ja, nei, jeg har ikke noe inntrykk av det, altså. Nei. Så de prøver jo hele tiden å ta nye kunder, mm, men de vokser mye mer på kundebasis enn på markedsbasis. Ja. Så du har jo en stor amerikansk aktør som heter Avery Dennison, mm, som er virkelig giganten her, da, som vi kan se litt til.
for å sammenligne og sånn. Og ja. Nilørn er faktisk flinke, så de opererer litt mer sånne der luksussegmenter enn Avery Dennison, og har for kundene så spiller det ingen rolle nærmest hva det koster med en sånn tag fra Nilørn, ikke sant? Det utgjør en bitte liten del av kosten, men de er veldig opptatt av at ting skal funke bra, at ting skal se fint ut da. Så kundene er veldig sticky, og historisk så har man tapt veldig få kunder, og så har man klart å vokse med dem. Så tenker at det bør være et ganske greit case, ja. Men det er jo knøttlite da, og likviditeten er jo totalt fraværende. Så. Men det var litt interessant at du sa, for det med likviditet, ja. Det er noe som folk, mange er veldig redde for. Lav likviditet kommer ikke ut. Jeg skjønner, for et fond så kan det være veldig viktig kriterie, ja, hvis du får innløsninger. Ja, absolutt. Men for en privatinvestor eller noe lignende som har, hvis du har conviction og er villig til å sitte en god stund, ja, så er ikke det likviditetsspørsmålet noe hinder i det hele tatt, spør meg. Nei, jeg er helt enig. Så jeg vil i hvert fall tenke sånn som privatinvestor at den store, store strukturelle fordelen du har, er at du blir aldri tung til å selge. Nei. Det er ikke sånn at moren din kommer og sier at nå må du innløse dine egne investeringer. Nei. Du vil aldri bli tvunget til å selge, og dermed så kan du selge akkurat når du vil. Og da kan du ha en helt annen tidshorisont og helt annet krav til likviditet. Ja. Så jeg vil nesten, nå får ikke vi lov til å investere i enkelaksjer i fondsfinans, men hvis jeg som privatperson ja, jeg hadde skulle investere i enkelaksjer, så ville jeg nesten gått for de mest illikvide. Ja, og det var en kamerat som lagde en sånn oversikt over de beste aksjene på Oslo Børs, du vet, de fem beste de siste 5, 10, 15 årene, og flere av de som var veldig illikvide i sin tid. Ja. Men da liksom, når du vokser og blir stor, så får du, liksom, du får den doble effekten. Ja, ja, ja. Økt likviditet, økt multipel og resultatvekst. Ja, og det er ofte case for min del hvis jeg tar illikvide ting. Tenker at hvis hypotesen stemmer, så vil det aldri bli noe problem med å komme seg ut. Nei. Men det er selvfølgelig hvis du tar feil, da. Da har du et problem. Ja, du må kanskje size deretter. Du må size deretter. Men et illikvid case som jeg har ganske mye, er dette VVI. Ja, holdingsselskapet til Wilhelmsen. Ja. Og det er jo ikke spesielt likvid, selvfølgelig. Men, og veldig mange som bare forkaster det fordi at det er illikvid. Men se på historikken der, så er den kjempebra da. Så siste 30 årene så har de slått Oslo Børs omtrent 2% i året. Ja, det er solid. Så, men det er liksom, ja, frem til nå har det blitt litt mer populært da, men det var ingen som ville ha det før. Nei. Det var sånn, nei, det er dårlige greier, og det er masse familiekonflikter, og det blir aldri noen penger ut av, og liksom, det er så mye sånne argumenter, og så i tillegg at det er håpløst illikvid da. Men historikken er noe god, og det går an å komme seg inn og ut der også. Ja. Ja, nei, det er underliggende drift som er det viktigste. Det er det. Men jeg tenkte på, når jeg var på Nilørn der, siden fondet ditt heter utbytte, tilbakekjøp versus utbytte, har du noen formening om hva som er best, eller når det passer seg med det ene kontra det andre? Ja, jeg synes jo egentlig at, så i utgangspunktet er det jo ikke så stor forskjell mellom utbytte eller tilbakekjøp. Så det nå snakker jeg jo litt for med at illikvide ting er bra da, men hvis et selskap driver tilbakekjøp i stor skala, ja, så får de jo ut de aksjonærene som mener at aksjen er overpriset, og så er det bare de som synes den er underpriset som blir sittende igjen. Og da blir det gjerne mer ro i aksjonærbasen da, det er ikke sånn den hopper ikke og spretter. Det kan jo være litt sånn, det kan jo være litt interessant til slutt, ja. så er det bare de som har mest tro på selskapet som sitter igjen. Så er jo baksiden av medaljen der er jo at den blir mer og mer illikvid selvfølgelig, når det blir gjort mindre aksjonærbase. Ja. Ja. Så kan det være vanskelig å komme seg ut. Og så setter du krav til kapitalallokeringsferdighetene, tenker jeg, hos ledelsen, hvis de velger å kjøpe tilbake egne aksjer. Så må jo de faktisk mene at den er billig da, hvis de skal gjøre det. Men hvis du ikke er enig med management, så kan du jo tross alt bare selge aksjen da. Så jeg ser egentlig ikke noen sånn kjempemange gode argumenter for at utbytte er bedre enn tilbakekjøp. Men selvfølgelig, det aller beste er jo hvis ledelsen har fornuftige ting å putte pengene i, som ikke er utbytte eller tilbakekjøp. Ja da. Så hvis de klarer å reinvestere på 20% lønnsomhet, så skal du være ganske flink da, for at du har lyst på pengene. Ja, ja. Men for meg så er det litt sånn, jeg synes det er litt ettfett, faktisk, om det er utbytte eller tilbakekjøp. Så tror jeg hvis man gransker historien,
så vil du se at de selskapene som har gjort tilbakekjøp i chunks, om de har et veldig... I stedet for et sånn jevnt langsiktighet. Ikke sant? Men nå synes vi at aksjene er dritbillige da, så nå kjører vi et tender-offer der sånn. Ja. De aksjene tenderer til å outperforme, for at da har du management som er bra på kapitalallokering. Ja, som tar det, ja. Ja, mens et sånt der hjernedødt tilbakekjøpsprogram, enten for at du skal slette utvanningseffekten av aksjeopsjoner, eller fordi at management tror at investorene liker et jevnt tilbakekjøpsprogram, det får jeg litt sånn piggen ut av. Mm. Kan si, en sånn ting som jeg har opplevd selv, da, det er jo, det er nok kanskje ganske irrasjonelt, men det der med utbytte, det er at da slipper du i hvert fall å ta, du slipper å ta noe hensyn til om, når du skal selge aksjene dine. Ja, ja. Altså, sånn, du kan jo få tilbake penger, eller frigjøre penger med tilbakekjøpsprogram ved å selge litt aksjer. Ikke sant. Hvis du får utbytte, så slipper du å forholde deg til det. Ja, ja. Det er jo sant det. Så du vekter deg på en måte ned da, når du får utbytte. Ja. Så jeg har vel sånn 7% Schibsted nå. Den går jo ned til litt mer enn 3,5 da, hvis du betaler ut halvparten av market capen i utbytte. Så det slipper jeg å gjøre selv. Da. Mm. Så da hopper jeg over til bra og dårlige ting du har gjort som forvalter. Ja. Tråkka i salaten var det dårligste investeringen du har gjort. Vi har jo Dustin for så vidt på... Ja, ikke sant? Vi var jo gjennom den, så det er vel faktisk den dårligste jeg har gjort, da. Ja. Og by far. Ja. Ja. Det var bra. Så den har vi jo dekket ganske bra. Ja. Ja, men det er vel Munger som har sagt at du liksom, du må gni nesa di i feilene dine. Det er sånn du lærer. Mm. Og der tror jeg, der har jeg nesten gnidda nesa i den der også. så den har vært grov. Ja. Og så har jeg også i og for seg tapt, det er jo et urealisert tap forløpig da, men jeg har kjøpt, kjøpt en del aksjer i Elkem. Ok. Ja. Hvorfor det? Nei, det er et godt spørsmål. Sånn, når man snakker om ting som er enkelt, da, ja. Og du kan være helt sikker på at Epson er høyere om 5 år og så videre, og det skal vokse og sånn, man kan ikke si at Elkem akkurat klarerer de kriteriene. Da. Så der var det rett og slett det at aksjen ble priset på cirka en halv gang i bok, og den boka bestod selvfølgelig av en del fabrikker som jeg tenkte var sånn ok verdsatt, som hadde et varelager. Det er mye, mye vanskeligere å verdsette enn... Enormt vanskelig. Så der bør man antageligvis operere med ganske mye rabatt da, ja. For å være konservativ. Og så hadde de mye cash, og ganske mye kundefordringer, og varelager. Så jeg tenkte liksom at det skal mye til for at ikke Elkem er verdt det den handler på nå da, omtrent halvparten av bokført verdi. Og så etter at jeg da har kjøpt der, så har jo bare ting, alle markedene de opererer i har jo egentlig svekket seg. Og spesielt det største markedet som konkurrerer med kinesere, som er villige til å produsere... Silisium? Ja, ja. Silisium, ja. Som er villige til å produsere med tap. Og det er jo sånn man egentlig burde lære at, helt tilbake igjen til den REC-historien egentlig da. Mm. Sånn REC var jo et yndet selskap på Oslo Børs. Jeg husker ikke hva market capen var der, men de var vel over 100 milliarder på et eller annet tidspunkt. Ja, vil jeg tro. Før kineserne da bestemte for at de skulle knekke solcelleproduksjonen som holdt på i Europa og USA. Ja. Det klarte jo da. Så den aksjen den ble jo knust. Og det er jo risken også i Elkem da, at du opererer med folk som har et litt annet perspektiv på kapitalallokering og et litt annet tidsperspektiv enn du selv har. Mhm. Så den har jo vært litt seig, kan man si. Ja. Men jeg tror jo fortsatt at liksom, hvis du bruker den lange historikken i Elkem, så er det ikke akkurat det de holder på med nå, som de holdt på med for 100 år siden på en måte. Men så har de tross alt hatt helt grei kapitalavkastning, og at det skal være verdt mer enn 0,4-0,5 ganger bok, det tror jeg på sikt da. Mm. Men hadde jeg gjort det en gang til, så skulle jeg gjerne sett at kapasiteten i markedet ble tatt ut først, før jeg investerte. Ja. For nå har liksom kommet masse kapasitet inn mens jeg har investert, og det har ikke blitt bra. Ja. Så det er også en feil. Da. Men der har det jo også, det overrasker meg litt at det har gått, altså, ikke for å være etterpåklok her, men sånn, dette er jo ganske råvarepris styrt, ja, ja. Utenfor selskapskontroll. Ja. Og jeg har inntrykk av at veldig mange av de som
tenker og investerer som deg, de skyr litt sånne råvarebaserte selskaper. Ja, de gjør nok det, en god del av dem, også, men så går det an å snu på det og si at liksom, du vil jo gjerne investere i en oljebrønn når den implisitte oljeprisen på investeringen $10 eller et eller annet sånt, ikke sant? Mm, mm. Så jeg tenker at det er ikke nødvendigvis negativt å være eksponert mot råvaremarkedet, nei. Men utfallsrommet må bare være bra. Og utfallsrommet i Elkem var nok ikke, ja, det er tidlig å konkludere etter et år på en måte, ja. Men det er ikke sikkert at utfallsrommet der egentlig var bra nok. Men du sa at nå har det blitt tatt ut kapasitet? Nei, jeg sa at jeg skulle helst ventet til at det ble tatt ut kapasitet. Ja, og du venter fortsatt? Ja, ja. Ja, det er litt sånn rykter om at det stenges ned noe her og der, og silisiumprisen er litt sånn på vei opp og sånn, da. Men jeg tror det er litt tidlig å feire. Ja, riktig, riktig. Og så lenge ting ikke har gjeld, så er det ikke så farlig, da. Da gir du liksom fra deg litt alternativ kost mens du venter. Men det er jo tross alt litt utbytte og sånn i Elkem, da. Så... Ja, vi får se om jeg får komme tilbake om 3-4 år eller noe, så kan vi se hvordan det gikk. Ja. Hvis du skal trekke fra noe annet da, hvor har, pilen har pekt andre veien. Ja, oppover, ja. Ja, ja. Hvor det har gått bra. Ja, ja, ja. Ja. Nei, vi var jo så vidt gjennom Protector selvfølgelig, som har vært den største bidragsytteren i min eierperiode i fondet. Mm. Og VBG har jo da også vært veldig, veldig bra. Så svingte vi så vidt innom VVI i stad da. Som også er en av de aller største bidragsytterne. Mm. Så det er egentlig bare det å få kjøpt den på billig nok pris. Så man fikk, ja da første gang jeg investerte der, så var det vel sånn 70% rabatt på underliggende verdier. Ja. Så når du har noe som du får 70% rabatt på, det faktisk utvikler seg operasjonelt i riktig retning, så har aksjemarkedet med det å bli rasjonelt etter hvert. Mm. Så det har vært en veldig fin reise, og den tror jeg langt fra er over. Så det er vel de jeg kommer på sånn akkurat, og Schibsted har vi vel også vært innom selvfølgelig, som har vært bra ja, ja. Siste året. Ja, tror du, ydmyk her, jeg tror du er den første gjesten som bare har trukket fram verste case, men ikke trukket fram beste case, men det er bra for kredibiliteten det, Kristoffer. Ja, jeg tror man lærer mer av det. Altså, det er så mye tilfelligheter i aksjemarkedet, så det er veldig mange som prøver å lære av tilfellighetene, og det er jo skummelt. Mm. Det blir jo... litt som at for eksempel hvis du skal lære av en enkelt begivenhet eller et enkelt case, da, så bestemmer du deg for å kjøre til jobben i morgen, og så på veien så blir du kjørt ned av en trailer, og så er lærdommen til oss andre at man ikke skal kjøre til jobb. Det blir vel gærent det. Mm. Så at du må ha ganske mange datapunkter egentlig, og ganske lange tidsserier for at du faktisk skal konkludere på noen måte. Ja. Så jeg derfor prøver å være litt sånn forsiktig med å skryte for mye av meg selv. Da. Mm. For at jeg tenker at det fort kan ha vært flaks og tilfelligheter, og passe på å liksom ikke lære alt for mye av de tingene som går bra, men heller lære av de tingene som går feil, hvis det er noe jeg selv faktisk har gjort gærent. Da. Mm. Og det tror jeg i de casene jeg har nevnt nå, at der har jeg bommet på ting og gjort for dårlige analyser, og jeg tror etter hvert som jeg blir eldre og får mer erfaring at det antageligvis ikke er sånne feil som jeg gjør igjen. Men jeg viser sikkert du er ny da. Ja, ja. Hvordan er du, har du merket hvordan du har endret deg siden i løpet av de siste 5 årene for eksempel? Ja, mye mer fokus nå på å ikke tape penger. Ja. Så det er egentlig utgangspunktet mitt hver gang jeg investerer noe nå. Ja. Som hvordan kan jeg unngå å tape penger. Ja. Og hele tiden prøve å investere med sikkerhetsmargin. Og da blir man enda mer picky, som vi snakket om helt til å begynne med, enda mer picky på hva slags business du investerer i. Så man er ganske trygg på at hvis du investerer i online classifieds virksomhet, så kommer det til å eksistere om 5 år. Men det finnes en haug med andre businesser som er veldig, veldig vanskelig å predikere, og hvor du ikke har den sikkerheten, og da avstår jeg bare. Mm. På den måten så liker jeg også sånn som, typ sånn som VVI, VBG, Aker, holdingsselskaper som har mer enn ett bein å stå på. Ja. Det er så kjipt å ha ett bein, og så blir du taklet på det beinet, og så knekker du sammen. Ja, og, men også da, der har du gjerne lav prising i forhold til bok. Ikke sant? Ja. Av en eller annen grunn så vil ikke folk eie konglomerater. Nei. Selv om det faktisk over tid, ikke sant? Hadde du eid Aker over tid, så hadde det blitt kjempebra. Hadde du eid VVI over tid, så hadde du også banka børsen. VBG er samme, men så skal folk ha rabatt på det. Ja. Det er jo helt fantastisk for oss som liker det. Ja. Det er en forretningsidé, da kan du starte fondsfinanskonglomerat. Ja. Ja, pass på ikke å ha alt for mye Orkla, tror jeg. Nei. Nei, det kan bli bra det også, da. Ja. Nei, men tusen takk for at du kom til oss, Kristoffer, og delte dine erfaringer og kunnskap. Ja, jeg håper det var nyttig. Jeg synes i hvert fall det var ekstremt hyggelig.
Supert. Ja. Og takk til dere som hørte på oss, så høres vi snart.